What you're about to hear, you may experience as disturbing. Jewish discretion is advised. A red moon rises. Blood has been spilled this night. Heiho, og velkommen til denne aller neste episoden av Delta P. For deg som har vært uten internett den siste veken, kan det nevnes at det har vært måneformørkelse. Spørsmålet alle nå stiller seg er, betyr forrige vekers superblodmåne at verden snart går under? Er Donald Trump the Antichrist? Er jødene styrt av månen? Og har dette noe å gjøre med at Facebook var nede under denne innspillingen? Følg med og finn ut. Før vi starter denne sendingen, så vil jeg bare si at vi har en fantastisk ny lydmann som presterte å bruke PC-mikrofonen i stedet for den ordentlige, skikkelige millionkroners mikrofonen vår. Lyden er altså crap. God fornøyelse. Blodmånen, hva er forskjellig? Så enda ble jeg stilt meg, nå vet man at han er på. Ja, men når du starter med blodmånen, hva skjer med den? Ja, for det er jeg, jeg som blir... Du prøver å presse inn samtalen. Ok. Prøv å følge back. Men skal ikke vi bare la episoden handle om det? Hvor jeg presser en samtale? Den veien du faktisk vil ha. Men skal vi ta noen sitat eller noe? Ja, man kan ta... Jeg kan ta... Jeg hadde Nils sin tweet. Ja, du har Nils sin tweet, det kan du ta. Men du må jo kanskje si at det var på blodmåne. Ja, men vi klokker det. Eller det var super blodmåne. Jeg kan hyre et jødesitat her også. Ja, det gjør jeg. Ok, hva står først? Da Nils kom først i jødene, Neil deGrasse Tyson. Var det sitatet ditt? Nei, sitaten. Ok. Nei, men hva, jeg hadde et, nei, hva var det da der med solen skal forvandles til mørke og månen til blod før Herrens dag skjer? Ja. Eller altså, har jeg et som gjør meg? Ja, men det var ganske klart da. Jødene er styrt av månen. Det er sitatet. Men det er vårt land som skriver... Vårt land, den kjente kristne avise Vårt land. For det, under den overskriften så står det gjennom flere innlegg, de snakker om en fyr da, som har en teori om Armageddon på grunn av superblodmålen. Mm. Og så står det da, jødene er styrt av målen. Åh, vi kjøsler. Det er litt om det. Så står det da under, gjennom flere innlegg, viser denne karen frem hvordan blodmånetilhengerne mangler astronomi kun, og en dyp slående gjør på. Og de slår, ja, vårt land hater denne teorien til. Surprise. Det var ikke så gøy lenger. Gjennom flere innlegg viser han til hvordan blodmånetilhengerne mangler astronomikunnskaper og historiekunnskaper. I motsetning til alle andre kristne astronomer. Men jeg liker at liksom, det var så rett på sak med overskriften, bare jødene styrte månen. Den det var ikke så veldig klart det heller. Undertesten leder litt i en av det. Det er liksom litt mot at det er clickbait, og det er ikke sånn der, se hva som skjer, og sånn, jødene styrte månen. Altså, det er jo veldig, du blir jo frist av å lese det da. Ja. Selvfølgelig, jeg hadde jo lyst til å lese mer, men det skjedde ikke helt. Men er det vårt land som mener det her? Er det, altså, jeg vet ikke om det er vårt land, det, eller om det er USA. Ja, men jeg vet ikke noe. Nei, altså, alt går an i USA. Alt går i grisen. Alt er lov. Pizza, ja, okay, pizza er en grønnsak. Pizza er en grønnsak. Jo, det er det. Men, er det ikke det? Ok, ok, hvis jeg kan få lov å lese. Det var tomatsaus på pizza som skulle regnes med grønnsak. Ja, ok. Ja, grønnsak er nesten en merke. Altså, come on. Ja, da følte jeg meg litt bedre i dag. Åja, ok. Eller han hadde i hvert fall, jeg vet ikke om han har det fremdeles. Nei, det var en spesielt Grandis som hadde det.
Ja, for at den er ikke sunn av alle andre ja. Pizza. Alle andre pizzaer som er sånn. Er det den hjemmelaget her nå? Men apropos pizza. Nei, det er jo noen bytter. Du snakker med alle sammen samtidig. Det er ikke bra. Bra. Du, apropos pizza. Det sitat hans. Ja, ja. Ja, ja. Han hadde jo faktisk det. Grasseren vår. Mindig grasseren. Har et sitat. Gress! Gress! Tvita han... Gress! Nei, da får jeg kjent. Altså, altså blodmålet er bekalt Super Blood Moon i USA. Han likte ikke han Nils veldig godt. Så han tweetet da, resist the hype, the size of today's supermoon is to next month's full moon as a 16.07-inch pizza is the 16-inch pizza. Men klarer du å oversette den til norsk på hvor ikke norske sjåere slags lytter? Ikke. Det er ikke skjønt hva jeg mente. Ja da, ja da. Snur film. Snur film. Ok. Most, hva hype? Hype på norsk? Det er noe som er... Nei, hype. Hæ? Vi kaller det, det, kaller det, hype. Kaller det hype på norsk. Okay. Most og hype, han. Jeg tror vi kutter den der. Nei, nei, nei. Most og hype. Ja, men du stopper ikke. Aldri. Kom igjen, Ingrid. Most og hype. Most og hype. Most og hype. Enkelt og greit. Most og hype. Størrelse dagens supermåne er som neste måneders fullmåne, som en 16,07-inch pizza etter en 16,00-inch pizza. Men litt så, vent, hvor stor en vanlig fullmåne var det? Den er altså relativt kjært. Poenget er at den er ikke så mye større. Nei, men nei. Nei, det skjer bak nesten. Ja, det, du ser egentlig ikke stort på forskjell egentlig. Nei, supermåne. Det er bare at den blir rød. Og månen er jo sånn superstor ganske ofte egentlig. Ja. Så, og ingen legger merke til det til vanlig heller. Så, så det er ikke noe å tenke på. Bare... Men tilbake til jøderne. Hva er greia med jøder? For jeg har lyst til å lese mer på denne teksten da. For jeg var bare litt interessert. Og så ble det avbrutt. Og så ble det avbrutt. Mil tok showet. Ja, Mil jævla grasser. For sammenhengen mellom de jødiske høytiderne og måneformørkelse er så enkel at den jødiske kalenderen er månestyrt. Ah, det er ikke den gregorianske på noen som helst måne. Tygg litt på det for meg. Men jødiske kalenderen er månestyrt. Og høytiderne er da knyttet til fullmåne. Det ga litt mer mening. Og siden måneformørkelsen alltid skjer ved fullmåne, vil det skje regelmessig at det er en måneformørkelse ved for eksempel eller løvhyttefesten. Jeg skjønte ikke jødisk kultur. Jeg skjønte ingenting av det jeg lærte på neste. Poenget er nå, jeg vet ikke om denne artikkelen er for eller mot Armageddon på blommene. Jeg vet ikke... Altså, det er jo ikke noe sånt til dette enkelmengen. Ja, men det er en jøde. Det store blåbær... Det er jødisk høytid, da. Løvhyttefest? Ja, du kanskje skal dø på den. Nei, jødene, de har den store neseplukkefesten. Ja! Ja, blodmåne og Armageddon. For det at, ja, de siste fire måneformørkelsene har alle skjedd samtidig med jødiske høytider. Og det er jo helt crazy med tanke på at den jødiske kalenderen er månestyrt. Så her skjer det ting, her skjer det ting. Når dette har skjedd tidligere, så er det, ja, alle de forrige måneformørkelsene har skjedd i tilknytning med dramatiske hendelser, da, knyttet til det jødiske folk. Men det står ikke hva dramatiske hendelser, da. Dagligvis skjer det saker og ting på en løvhyttefest. Dramatiske ting. Dramatiske ting. Det er liksom,
Er det sånne greier som Bohemian Grove? Som har du kjøpt med? Aha, ikke peil. Nei, det er sånn der... Det er sånn der... det kjennes som masse... masse presidenter og kjente folk blir invitert, og du vet egentlig ikke helt hva som foregår der, men det er masse sånn spennspørsmålstøy på at det er sånn Illuminati-greier da. Er det her lovlytefesten liksom tilsvarende for jødene? Jødelati? Jødelati? Juliminati? Juliminati! Energy is confirmed. Det blir akkurat som jul, bare at man er jøde. Jeg vet, det var ikke jøde i det ordet hele tatt. Ok, stakkars jøder meg, stakkars jøder meg. Og så står det videre i vårt land, opprykkelsen er her. Jesus kommer igjen, og Armageddon-krigen vil starte. Men det står ingenting om hva denne Armageddon-krigen er da. Det er jo rapture. Det er jødekrigen. Ja. Jødekrigen. Altså, det er krigen mot jøder, eller... Ja, ja, nå, men de er involvert. De er involvert. Ja. Hvilken side er jødene? Ja, ja. Er det på lag med de kristne, eller er det... Altså, jødene er sterkt involvert her, altså. De har en nase med i spillet. Det virker, altså. No, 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 no. Knips, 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 knips. Det virker som veldig... Veldig sånn... Rotesartikkel, den er liksom jøder, det er blodmannen, det er jøder, og det er Armageddon, det er liksom... Men hvorfor ja. Jøden din egentlig? Ja, hvor kommer jøden din? La oss gå tilbake til det, hvor kommer jøden din? Nei, de kommer inn bak veien, jeg skal da. Er dette gøy for noen av meg? Hva sa du? De kommer inn bak veien? Nei, jeg vet ikke, jeg visste ikke hva jeg skulle si. Ok. Men ja, nei, det handler nok om at det er noe jødevers. Det er noe... Men, nei, ikke jøde... Bibelvers. Bibelvers, ja. Jødevers. Ja, men bibelvers, men det er litt sketchy, så... Ja. Men var det var poenget at det skulle være Armageddon? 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 I går? Hvor ikke? Jeg vet ikke om det skulle være i går. De snakker om at det er denne jødekrigen. Armageddon-krigen som skal starte. Og, men hvor lenge den varer, er det jo ingen som vet da. Eller, det står jo derfor ingenting om det. Så er det til verdens undergang, eller? Armageddon er jo verdens undergang. Men Armageddon er jo verdens undergang, og Armageddon-krigen må jo selvfølgelig vare til verdens undergang. Ja, ikke sånn Christ vs. Antichrist. Ja, til og med. Det er en prosess. Du husker ikke om Antichrist, det er liksom å vise seg, eller... Ja, men Donald Trump. Donald, oi, Donald Trump er over Amerika, og der har vi... Så det er liksom, det er der krigen starter. Ja, ja. Med ja, det er blodmånen varsler. Ja, blodmånen varsler Donald Trumps innmarsj, altså. Ja, og så skal han liksom bygge en mur mot høytterbukkene i Mexico. Paven var jo nettopp besøk i USA, det kan jo være litt... Det er ikke Paven har gitt ut plate. Jeg vet. Jeg har ikke fått med deg ikke da. Paven har gitt ut plate. La meg søke det opp mens jeg har mobilen på meg. Faktisk mixtape på det var, som drift inn. Ja, det var et eller annet. Det var skikkelig... jeg husker, ja. Bare snakke videre. Jødeplate. Nei. Jødeplate. Jødeplate på den katolske kirke. Er Trump ikke jødisk, gjerne? Nei, han er bare antiprotestantisk eller katolsk. Men han er sikkert... Akkurat det samme. Nei. Paven klar for plateslipp. Dagens næringsliv. Dagens næringsliv også, da... Ja, her da. Ja. Han er in it for the money. Paven Frans. Paven Frans taler mixes med musikk i sjangre fra rock og gregorianske hymner. Det er lovlig. Åh, han har ikke sluppet plato. Det er om 2 måneder. Så skal albumet Wake Up slappes. Var det sjanger på dette? Var det særlig som navnet på... Jo, det var Wake Up virkelig navnet på platene. Ja. Er Wake Up virkelig navnet på platene? Ja, Wake Up. Også sjangeren er rock og rytmer fra gregorianske hymner. Hva noen det er. Og plateselskap er Believe Digital. Åh.
Jeg vet ikke om jeg har sett det South Park Eric Cartman. Ja, Christian Rock. Ja, Christian Rock. Så blir Plato hans blir selgt en mur. Ja, for at de selger ikke, det er ikke gull platinum, og sånn, de selger til gullrøker som du har. Men, ja, noe South Park, de sier ikke alle vet om det. Tilbake til jødekrigen. Tilbake til jødekrigen. Og så Eric Cartman, det var en sentral level type. Jødekrigen, ja. Jeg tror også moren til Kai, jeg har så sentral level type. Ja, men, Cartman mot moren til Kai, det er tidens versjon. Men spår bro månen at Trump vinner valget, kanskje? Er det noen røde republikaner? Nå er det veldig illuminati confirmation. Ja. Det er nærmeste. Det er liksom derfor den spår at Trump vinner valget, og i samme steg i Armageddon, da. Ja, det er to sider altså, samme steg. De henger godt tett sammen, da. Altså. Når disse katolikken i Mexico blir blokka, da... kommer paven inn på det, da. Men sånn, den der pavemusikken, er det sånn oppfordring til Armageddon-krigen? Det er sånn kampmusikk. Å, oh, ja! Ja, det er sånn... det er sånn... Det er bevisste beskjed, ja. Hypno-saker. Ja, ja, ja. For helvete, er det pavens musikk som spiller nå? Hva er den musikken? Å, er det sluttet? Jeg tror... Nei, jeg tror da. Nei, dette må være reklame. Hvor kommer vi fra? Ok, det kommer på dem. Det kommer på paren. Det var noe østers. Ok, ok. Ja, men det er sånn... Jeg ser for meg at det er sånn... Norsmusikk? Ja, norsmusikk. Ikke bare at det er på norsk. Det går seks og natt det. Det er sånn kjønn paren på. Det er stemning. Da er jeg norsk. Det er norsk. Oh. Det er... Drop idyll, liksom. Wake up. Featuring the Pope. His holiness. Jeg er ikke så mye bedre enn å passe til pavemusikk. Oi, oi. Ja, men se for meg, det er litt sånn... Det er ikke de sammen i Ringene Sære. De lager jo ikke sånn musikk når de sender ut det der... Eller altså, alle, det er vanlig norsk musikk. Ja, det er det jeg mener. Så ser jeg for meg at der står paven og synger, og så kommer det ut masse sånne små katolikker i sånne, med sånne økse og... Mot antikrist? Ja, mot antikristen. Eller sånn... Mot antikristen? Under visst beskjed, tear down the wall, tear down the wall, kill Trump. Og så plutselig kommer Donald Trump og bare, China. Jeg tror du roer litt på navnbruken før vi saksøkte her. Nei, ja. Men Donald Trump? Donald Trump, La oss for noe kalle han Donald Shrimp. The Shrimp. The Antichrist? The Antichrist. Anti-Shrimp. Altså, det er jo nær sannhet. Donald Shrimp. And Shrimps. Ja, men vi kan jo også nevne at Nordmålen kanskje representerer Genfors. Ja, sant. Veldig sant. Da, ja, men... bare sånn, speaking of Genfors, liksom. Altså, ja, men noe det, ille må det være. Det er litt i sammenheng da. Altså, Armageddon skal jo være var i evigheten. Ja, men liksom... Genfors var i evigheten. Ja, men det er veldig klare sammenheng da. Nå snakker vi litt om Trump her og bare... Antichrist og Armageddon Green, og så var det noe ille må det være, da, ikke en Porsche. Ja, men det er jo... Blommoden, det varsler ekstraordinær Gen Porsche. Nei, varsler jeg for at det snart blir et jævla Gen Porsche en gang til. I november. Apropos Gen Porsche. Nå er det som lurer på hva som egentlig skjedde under Aarhus Gen Porsche. Nei, jeg vet aldri. Det skal vi snart til dette. Datoen er 20. september 2015. Hele Delta er samlet på Genfors i et lite klamt auditorium på Gløshaugen. For utenforstående kan dette se ut som et helt vanlig møte som går for seg på akkurat helt vanlig vis, som alle andre Genfors gjennom Deltas historie. Dersom du spør
Dersom du som hører på nå spør dine venner om hva som skjedde på Genfors, vil du nok ikke få høre sannheten. Folk er redde. Redde for represalier. Redde for Yngve. Redde for pisken. Dette er grunnen til at jeg, Lars Sivertsen, velger å forholde meg anonym når jeg nå skal fortelle dere hva som egentlig skjedde under dette semesterets generalforsamling. Kort tid etter at generalforsamlingen hadde startet, var det fort klart at Delta sin økonomi var kjørt i dass. Det var naturlig å anta at økonomiansvarlig Elise hadde det overordnede ansvar, men det tok ikke lang tid før det var klart hvem som egentlig sto bak. Peng? Ja, jeg har peng. Jeg er vel sånn god på forstanding med andre sin peng. Peng. Vegard? Da Vegard var spørt hvordan det stod til med Delta sin økonomi, kom den knusende beskjeden. Jeg har positivt egenkapital til i morgen, når jeg skriver under kontakt på å kjøpe leilighet. Katastrofen var et faktum. Vegard hadde brukt opp alle pengene til Delta på egen leilighet. Og for å gjøre det hele mye verre, kom det også fram at Vegard allerede hadde solgt Delta til HC. Det viste seg at opp til flere linjeforeninger hadde lagt inn bud på å kjøpe Delta, deriblant Spanskrøret. Nei, jeg vil bare ha kontroll. Men på grunn av haltende økonomi i Spanskrøret, som følge av en viss persons ølkonsum, måtte de til slutt gi tapt. Nå som Delta er under Høgskolens kjemikerforening, måtte det settes inn en ny leder. Det viste seg at HC bare hadde en som var kvalifisert. Yngve. Jeg har 7,5 poeng i fysikk. Herifra tok Yngve fullstendig over møtet, innførte sine egne regler og trua med harde sanksjoner for å holde oss lydige. Yngve gjør det helt klart at å ha egne meninger i Delta ikke lenger er lov. Jeg vil aldri tillate at formuleringen «Jeg syns», «Jeg tror», «Jeg mener», «Jeg har hørt», det er fy, det er klubbygg. Med hilsen fra Høyskolen Kjærlighetsforeningen. Yes! Imens hele salen ser skrekkslagen og ser på, reiser Bendik seg fra plassen sin, går frem til Yngve og omfavner han. Det er klart at Bendik og Yngve har et forhold, eller med Bendiks ord. Vi skal ha veldig nær kontakt, og vi er det øverste organet i foreningen. Vi kan gjøre hva vi vil. Hele salen satt i vantru. Bendik, vår egen nestleder, Pers høyre hånd, Deltas klippe. Alt har vært en løgn. Maktsjuke jævel. Yngve og Bendik fortsatte så videre med å innføre et sett med latterlige lover. Og så 5-5-5-2. Kake er best. Og så er det neste forslaget nei, muffins er best. Noen modige sjele prøvde å stå opp mot overmakten, men ble brutalt slått ned igjen av HC's tyranni. Vi er for fritt å gjøre så dumme, vet du. Vi bare vil. Og referenten prøvde å gjøre opprør, men ble dessverre holdt kraftig nede av Yngves stålarm. Teksten er dust. Vi har ikke lyst til å behandle den. Det er fy, det er klubbygg. Jo, den teksten vil bli hagen, ikke vel? Nå begynner Yngve å bli irritert. Jeg skal være strengere med dere, og komme til å slå hardt ned på ting. Det er til deres og mitt eget beste. Ting så nå heilsvart ut for Delta. Det var kun én mulig utvei. Delta må kjøpe seg ut. Men hvor skal midlene komme fra? Undertegnere prøvde å kjøpe Delta ved å la Yngve farge håret mitt i en valgfri farge, men dette var dessverre ikke nok. Men så tok tragedien en uventet vending. Hei, jeg heter Yngve. Det er sikkert ikke spesielt mange av dere som kjenner meg ennå. Jeg har vært student her i mindre enn en måned, men jeg har mange kjente fjes i salen i hvert fall. Nå har ikke jeg gjort fryktelig mye i Delta fra før av, nødvendigvis, men jeg er engasjert og er ivrig på å være med og gjøre en forskjell i Delta, som jeg føler den har gjort en forskjell for meg allerede. Så jeg har en pose som er ca. 220.000 kroner. 220 fuckings tusen! Alt er bra, Delta er redda, ting fikser seg, og alt ligger nå igjen til rette for at Per kan bli leder. Men igjen, denne generalforsamlingen var ikke helt som alle andre generalforsamlinger.
meningsløst. Jeg synes det bedre å ikke ha delta enn å ha delta med leder av en mann. Den måte, poenget jo at det skal være for jenter. Og da mener jeg det en selvfølge at kun jenter kan inneha vervet. Og dermed ble Marte og Tale valgt som henholdsvis leder og nestleder i Delta. Så der har du det. Alt gikk bra til slutt, men det få som i dag tør å gå ut med de virkelige hendingene under semesterets Genforce. Opplysningene du nettopp har fått vil drastisk endre gløseren og må behandles med stor omhu. Jeg håper du som hører på forstår alvoret i dette. Å sitte på slik informasjon er farlig, og jeg velger derfor å holde min identitet skjult for omverdenen. Lars, er du ferdig? Helvete, Mona!